high, 200 meter wide, 170 kilometer long city. Det du ser her verdens største byggeprosjekt noensinne. It'll be a hub for innovation, an entirely new model for sustainable living. The Line blir verdens første by formet som en rett strek. Mannen som leder byggeprosjektet forklarer hvorfor Saudi-Arabia satser på den spinnville ideen. In 2016, the Crown Prince, His Royal Highness Prince Mohammed bin Salman announced Vision 2030. And that Vision 2030 is there to diversify the economy away from oil and also create jobs and new industries. The Line skal revolusjonere måten man tenker byplanlegging på, ifølge saudierne. En by drevet av sol og vindkraft, hvor forurensende biler og lastebiler byttet ut med et nettverk av lyntog. So you have 9 million residents on 34 square kilometers. And it's gonna have no cars, no fossil fuel powered machinery. Oljerike Saudi-Arabia vil bli et internasjonalt turistmål. De vil gå fra 20 til 100 millioner turister årlig innen de neste 7 årene. We have a pristine coastline that hasn't been touched. We have mountains that go up to 2600 meters high. We have beautiful deserts. So we have very unique assets. Men det stor skepsis knyttet til gigaprosjekter som The Line. Det et luftslott som aldri vil bli realisert, og som bare ment å gi Saudi-Arabia bedre omdømme, mener mange eksperter. Toppsjefen avviser kritikken og viser til at byggingen allerede i gang. We have 2,000 heavy machinery on the ground. We have more than 50,000 people working on the ground, on the line to build it. So it's happening. It's not only on PowerPoint presentations and glossy pictures.